Hei og velkommen til Videomarkedsskolens podcast. I dag skal vi snakke om nettopp det at vi skal starte podcast, så la oss komme i gang. Du bedriftseier eller markedsfører og vil lære mer om video og markedsføring? Her skal vi nemlig snakke om å få maksimal effekt av det du gjør. Vi lever det vi lærer med nettopp podcast og video i samme slengen. Du hjertelig velkommen til å følge med videre. Ja, da vi faktisk endelig i gang med podcast vi da. Eller videocast som du kan kalle det, fordi vi skal jo ha det både på video og podcast. Vi slår rett og slett 2 fluer i en smekk. Og vi kommer også til å vise deg hvordan du kan slå flere fluer i en smekk. Du kan høre på det på vei til jobb, du kan se det på YouTube, og vi skal også lære deg hvordan du kan ta og distribuere det videre. Sånn at du får rett og slett maksimal effekt. Jeg har sagt det flere ganger nå, jeg klar over det, men det det vi ute etter. Fordelen med også ha det på video, og spesielt på YouTube-podcast, vil jeg si, det det at du får gleden av at man kan også finne deg i søkemotorer, fordi at video eller podcast på YouTube tar nemlig i bruk den kraftige maskinen som YouTube og hjelper deg å få distribuert. For det som alle podcastere og de som driver bedrift, de ønsker jo synlighet. Og de ønsker å bli funnet, de ønsker å nå ut med budskapet sitt, ikke sant? Ja, det nemlig sånn at YouTube i 2023 annonserte at nå var det mulighet å lage podcast på YouTube. Og det ganske mange som ikke vet om det egentlig, men man sitter jo her i et sånt studio som dette, og så lager man kanskje en video, og så kan man samtidig rett og slett lage en podcast også. Podcast på YouTube blir jo som en videocast. Det vil si, jeg kunne egentlig like godt bare hatt en livesending her også nå, men jeg vil samtidig også tenke litt mer podcast, at det skal være nettopp en sånn intro, en jingle og så videre, sånne ting. Og så får man det på video samtidig, og så må man også tenke at det jo også skal være bare noen som skal høre på, så det blir ikke så veldig mange visuelle elementer akkurat her. Samtidig så kan du også bruke denne podcasten her til å spre den videre til andre podcastplattformer, og det gjør vi via noe som heter RSS. Og jeg kommer til å komme nærmere inn på det i senere sendinger, podcast eller videocast, så du må bare følge med videre på denne kanalen. Ta gjerne også abonner på YouTube-kanalen vår også, og på podcast hvor enn du måtte høre det, sånn at du får nye episoder med deg videre. Jeg husker faktisk for noen år siden at det var en kunde som sa det at ja, men jeg har veldig lyst til å starte podcast, og da var de faktisk på YouTube-kurset vårt, og så tenkte vi at det mulig liksom å starte podcast liksom med YouTube? Nå ser du jo, ja, det absolutt mulig. Og det jo ikke bare mulig å ha det som en videocast her. Du kan ta også spre det videre til andre kanaler. Og vi skal også vise hvordan du kan gjøre mer ut av dette her. Vi kan for eksempel lage reels ut av dette her. Vi kan lage små videosnutter, TikTok og så videre. Så vi får spredt det videre. Og at det ikke bare holder seg på en plattform. Når man da får maksimalisert, dette en del av dette systemet vårt faktisk, at man får maksimalisert det ene vi holder på med, og så får det ut til flere steder. Og så det jo, jeg må jo komme litt inn på det, for det flere som driver og snakker om det, at ja, men du må bli god på en plattform først, før du begynner å distribuere og så spre det videre. Og jeg kan vel egentlig være litt uenig i det faktisk, fordi at hvis man legger alle eggene i en kurv, så har man egentlig bare det publikummet akkurat der, og så får du ikke spredt det videre, og du vet ikke alltid hvor publikummet ditt kommer inn, og det kommer jo selvfølgelig veldig mye an på hvor publikummet ditt, hva slags publikum du har lyst til å nå ut til selvfølgelig. Men jeg tenker altså at hvis du bare holder deg på en plattform og blir der hvor du så det ikke sikkert det skjer så stor utvikling. Samtidig så dette her som helt åpent for diskusjon, fordi at det noen som har veldig bestemte meninger om dette her, og jeg tenker at det skal være åpent nettopp for diskusjon. Og
grunnen til det kan jo også være det at ja, man skal faktisk prøve å bli kjent med en plattform av gangen for å vite mer om dens styrker og svakheter, og hvordan man skal tvike akkurat den ene plattformen for å få mer synlighet. Samtidig så det også sånn at ja, det kan godt hende at du får et bredere publikum ved å spre dette videre. Og jeg må jo bare si det at Videomarkedsskolen, vi har jo tidligere hørt at ja, men jeg ser deg overalt, Katrine, det noen som har sagt til meg. Og det stemmer det. De ser oss overalt, for når vi først virkelig går inn for det, så ser man, så blir vi synlige på veldig mange flater, og så kan vi liksom derfra også ta oss og spisse inn budskapet og tiltrekke oss akkurat det publikummet vi vil ha, eller som ønsker å følge oss fra de ulike plattformene. Så det sånn stilen du har lyst til å ha dette her, har du lyst til å ha det litt mer sånn laid back, eller vil du se mer profesjonell ut? Det det utrolig mye å snakke om i forhold til akkurat det. Fordi jeg må bare skyte inn litt på sidelinjen her da, at hvis du veldig opptatt av at alt sammen skal se så profesjonelt ut, så det ikke sikkert at du blir så personlig, for da blir du litt sånn stiv, og ja, du ikke kanskje deg selv like mye som hvis du slapper litt mer av og har det litt mer laid back. Ja, det jo faktisk utrolig mange spennende ting å ta opp her, og jeg kan jo veldig fort ro meg vekk fra det som var tema for denne videoen eller denne podcasten her. Men fremover så kommer vi til å ha med flere gjester i studio, det kommer til å være mange spennende temaer å ta opp, og hvis du som hører på eller ser på også har noen tips til hva du vil at vi skal ta opp, så send oss en mail, skriv i kommentarfeltet under, eller hvis du ser det på YouTube, så kan du også da skrive det i kommentarfeltet der, rett og slett. Akkurat denne episoden som du enten ser eller hører på, den kort, men fremover så blir det som sagt mye spennende som kommer til å skje, så følg oss på der hvor du måtte høre på oss, eller ta og abonner på YouTube-kanalen for å få med videre sendinger fremover. Og du kan også gå inn på YouTube på podcastfanen vår, og så se der ligger det allerede noen episoder, altså det videoer som vi egentlig har bare lagt over til som podcast, som du kan se eller høre på. Så gå inn på YouTube-kanalen og så sjekk det ut. Og som sagt, hvis det noe mer du vil at vi skal ta opp, så ta kontakt, enten ved å sende oss melding eller ved å skrive i kommentarfeltet. Og den neste videoen, hvis du på YouTube nå, så kan du se en video som kommer etter denne her, og den kan du få sett oppi der. Så da ønsker jeg deg hjertelig velkommen og lykke til. Så ses vi i neste video eller podcast.